I en tidligere video har du kunnet sett hvordan jeg fikser bed og setter potet i kompost. Nå vil jeg utvide denne lille kjøkkenhagen og få noen frø ned i denne komposten. Når jeg lar det være igjen en flik av papp som stikker ut fra bed 1, er det lett å bygge videre på kjøkkenhagen ved å tre mer papp innunder fliken og bygge videre. Har ikke du papp, kan du bruke avisa, men husk at det må ikke være glipa, med en god overlapp slik at ikke ugresset popper opp i sprekkene. Jeg dekker også gangene imellom beddene, og det er fordi jeg helst vil slippe å slå gress eller luke mellom beddene. Jeg legger et lag ull over pappen i gangen fordi jeg hadde det tilgjengelig, men bark eller flis er også fine dekker. Legg det tjukt nok så det hindrer lyset i å nå ugresset under, ellers så kommer det opp. I anlegg et likt bedd ved siden av potetbeddet med kompost i 15-20 cm lag på toppen av pappen. Her vil jeg så reddik, gulrot og sukkererter. Jeg får plass til tre rader i et bedd på mellom 75 og 100 cm. Jeg drar opp så foran med baksida av et rakeskaft. Så vanner jeg raden først, for frøene aktiveres hurtigere om de havner i godt fuktig jord. Dessuten holder fuktigheten lenger når den kommer ned i fåra. Så sår jeg gulrot lengst sør fordi den spirer og vokser treigest. Reddik i midten som blir raskest ferdig, kanskje bare om en halvannen måned. Og sukkererteren i bakkant fordi de blir så høy, så de ikke skal skygge for de andre. Jeg drar forsiktig baksiden av raka over raden så den fylles med kompost. Men vær forsiktig så du ikke drar med deg frøene. Og så klapper jeg jorda fast, men ikke hard. Det er en myte at frø ikke spirer i kompost. I alle fall har alle grønnsaksfrø jeg har sådd spiret i denne komposten fra RIR. Om du er i tvil om komposten er moden, enten din egen eller den du kjøper, kan du utføre en spiretest. Nå er det bare å håpe på litt jevnt med nedbør. Ellers må den til å vanne litt hyppig i tida før det spirer, så ikke jorda eller komposten tørker opp. Og kanskje det beste av alt når du sår i slik kompost, er at du får færre snegler og lite ugras, da komposten inneholder ingenting av disse to. Nå håper jeg du har fått noen tips til å dyrke mer mat på hjemmebane på en enkel måte. Følg med videre for tredje og siste del i denne miniserien om pallekarmene. På gjensyn!